Takk for det. Jeg jobber ikke først. Det litt feil på presentasjonen. Jeg jobber ikke for Ny Tid. Jeg jobber for Al-Jazeera Channel TV. Men jeg skrev litt innimellom saker til Ny Tid. Men uansett, den libyske etterretningen kalte oss at vi gikk ulovlig til landet. Det bare 177 journalister rundt omkring I verden fikk tillatelse fra den libyske myndighet for å jobbe der. Men når du jobber som journalist, det veldig vanskelig å jobbe fri der. De 177 folk var under kontroll fra etterretning, og de fikk ikke lov å rapportere alt. Plus Al Jazeera uvelkommen hos de fleste arabiske ledelse, som de kaller diktatorene. Egentlig vi gikk gjennom fjeller fra Tunisia med smuglet folk som smuglet oss. Vi kom nærmet oss til trubelig hovedstad til Libya. Der var masse drap. De brukte militær. De brukte også flykamp for å drepe folk. Etter de fikk vite at Al Jazeera inne, et sted som heter Al-Zawiya, ca. 55 kilometer fra Tripoli. Vi holdt oss, eller vi prøvde å skjule eller beskytte oss inne I moskeen. Ifølge alle tradisjoner I verden, når du inne I moskeen eller religiøse steder, det beskyttelse. Det respekt til de slike steder at politiet eller maktfolk kan ikke komme inn I og angrepe slike steder. Men med dem var helt annerledes. De brukte masse våpen. De lettet etter oss for å drepe oss tre. Men vi var nesten heldige. Folk der beskyttet oss 7 timer. Plutselig greide vi å rømme ut fra den stedet på vei ut til Tunisia tilbake. Men vi ble tatt. De sendet helikopter, flere helikopter for å følge oss. Vi ble tatt av de spesielle militære som de kaller kommandos. Der jeg skjulte at jeg jobber for Al Jazeera. De så mitt pass, norsk pass. Det var Norge på vei til å engasjere at Norge skal være med I natt for å bombe Libya. For 3 ting ble jeg mishandlet, torturert og henget på veggen flere dager. Nummer 1, at de sa at du Al Jazeera-kameramann. Plus jeg norsk. 3, jeg har filmet flere bilder. Ifølge dem, hvis de bildene som, hvis den gikk ut til verden, de kunne få dem som mennesker, brudd på menneskerettigheter. Jeg selv filmet når de drepte barn med 11 år, når de drepte damer, uskyldige mennesker. Det selvfølgelig var militære folk også fra opprørene, men de var I krigen. Men barn og kvinner og jenter var ikke I krig, var uskyldige mennesker, de drepte dem uansett. Jeg ble kidnappet 6. mars. Det var press fra mange presidenter og statsminister I verden. Pluss Norge, Jens Stoltenberg og Jonas Gahr Støre, de prøvde å ta meg ut. Eller få vite litt informasjon om meg er jeg I livet, eller jeg blir drept. Mange presidenter snakket med Gadaffi om meg, og de Gadaffi lovte at de skal ikke torturere eller mishandle meg, og jeg fortsatt I livet. Men det tar bare et par dager at jeg kom tilbake til livet, eller gå fri I Tunisia eller Egypt. Men det var bare tull fra dem. De fortsatt med å torturere meg og mishandle meg, jeg og kollegene mine. Men det verste etter NATO begynte å bombe Libya. Dere kan ikke tro hva skjedde med oss, eller med meg særlig, når de kom hver natt, ta meg ut, ta alle mine klær, sette meg ut og begynne å snakke stig og slå meg at du norsk, det å delta med å bombe oss. Det var en straff til meg at jeg norsk statsborgerskap, Al Jazeera kameramann som de hater, pluss jeg gift med en som ikke muslim. Det var uakseptabelt hos dem. Uansett, det var jeg reiser mye for å snakke om saken min rundt omkring. Jeg har 2 saker nå, som internasjonal sak
och med norsk politi också. Och vi snart får en som anmälelse mot dem som officiellt. Men många menar att jag är dum. Eller att jag och de två kollegorna mina, vi var dumma. För det vi gick på väldigt, som du säger, risikozona. Men jag tror inte vi är dumma. När vi jobbar som journalister, vi må vara till stede. Ikke sitt her i Oslo kontor og dekke slike konflikter. Vi må være til stede. Det vet vi. Det risiko. Vi, en av våre kollegaer blir drept fra Gaddafis styrke. De mente å drepe han. Jeg var på vei til at de skal henrette meg midt I byen. Men på grunn av pressen fra tyrkiske president og mange president I verden, de stoppet at de skal bli henrettet. Det som straffen. Men vi ikke dumme, tror jeg. Vi må være på slike steder. Selv om jeg nå, for eksempel, kan ikke besøke foreldrene mine. For de bor der inne I den arabiske verden. Og de tror broren min, faren min, hele tiden, om på grunn av meg og jobben min. De sender beskjed hele tiden at de skal drepe meg. Men jeg heldig jeg bor I Norge. Norsk politi og etterretning vet om hele saker. Jeg får beskyttelse fra myndigheten også her. Når jeg reiser til utlandet, jeg kontakter politiet på de landene som jeg har vært. Da trusselen kommet, da Støre, den norske utenriksministeren, som jeg takker han og jobben min, som presset Libya for å få meg ut. Da jeg blir frihet 14. mars, det 40 dager fengsel, den verste fengsel I verden, tror jeg, et politisk stat som Libya, ringte meg den norske utenriksministeren på grense. Det var norske diplomater venter på meg på grense. For det de presset meg for å signere en avtale på vegne av meg og av den norske myndigheten. De sa at du måtte si to ting når du ut. De viste at Al-Jazeera skal intervjue meg med en gang. At jeg må si takk bare to personer. Jonas Gahr Støre pluss Seiful Islam. Alle kanskje vet hvem Seiful Islam. Sønnen til Gaddafi, som har makt I landet. Og det var avtalet som ble signert på hans kontor. Men etter jeg kom til grensen og jeg var trygt med norske diplomaterne, ringte Støre til meg. Jeg snakket med han. Han sa til meg, det ingenting. Han har ikke... Du kan si han har ingen... Han har ikke gjort noe til deg. Han har... Jeg har snakket med mange kanaler, men jeg vil ikke gå på detaljer med dette. Men det ikke han som frier deg. Det Al-Jazeera og oss. Jeg på intervjuet sa jeg alt. Jeg takket norsk myndighet, takket Al-Jazeera, takket de ledelse som hjelper meg for å gå ut. Etter halvtime kom den verste meldingen med bildet. Hvor de sa, hvor du reiser rundt omkring I verden. Vi skal følge deg. Vi skal ta livet ditt. Med en gang ringte jeg til norsk myndighet, og jeg ble fraktet fra Tunisia med en gang til Doha, jobbet, hovedkvarteren til jobben min. Det kidnapping. Men grunnen til også kidnapping, jeg filmet masse drap, som jeg har sagt. Dere kan si, massaker eller ikke, jeg vet ikke hva vi kan kalle. Jeg filmet ca. 700 mennesker bli drept på 3 timer. Alle forskjellige typer. Våpen brukte de. Militær kampfly, spesielle striker som kom inn I moskeen og skitet alle. Henrettet folk midt på gata. Skitet kvinner på hodet, som snipers vi kaller på engelsk. Jeg fikk, som du kan si, en liten bolle her, på grunn av dem. De prøvde å skite meg flere ganger, men jeg var nesten heldig. Kollegen min ble skatt på armene hans. Men jeg ganske trent veldig godt med dette. Jeg hadde litt erfaring hvordan jeg kunne bevege meg. Men uansett, den jobben ikke litt. Jeg her, jeg vet jeg trygt I Norge. Men når jeg ser for eksempel til Italia, vi dekker Skandinavia og flere land I Europa.
Når jeg reiser til Italia, jeg kunne ikke jobbe. Jeg må være forsiktig og velge steder som jeg kan jobbe. Siste meldingen fikk jeg fra den libyske etterretning, hvorfor jeg Og det var norsk myndighet vet om dette, og de har fått dette meldingen. At de troet meg på drap igjen. De sa, det skjedde terrorangrep I Norge, men det skjedde terrorangrep på deg personlig. De bor på skjøttet deg. Hvor som helst vi vet. De har masse bilder om hvor jeg bor, om kontoret mitt. De fleste steder som jeg går rundt omkring I Norge, I Oslo særlig. Men jeg tror etter I går, vi kan si de har mistet alt. De numrene som kalte, ringte meg hele tiden. Prøvde vi å ringe dem I går, for eksempel. Det var ingen kontakt. Og jeg forstår nå at jeg utrygt etter 6 måneder trussel fra dem. Takk skal du ha til dere.